Velkommen alle sammen til nok en klimafrokost. Og det er herlig å se at mange står opp tidlig for å få kunnskap og innsikt. Og det er veldig mange som har kommet hit i dag for å dele den kunnskapen og innsikten som de har med oss. Så tusen takk til dere foredragsholdere som stiller opp tidlig på morgenen. De frokostene her, de lages av Norsk Klimastiftelse. Men vi er jo heldige å ha en god støttespiller i Kavli-fondet. Så takk til de som stadig vekker støtte og at vi kan arrangere de klimafrokostene. Mitt navn er Anne Hjortveit, jeg er prosjektleder i Klimastiftelsen. Og han som skal lede oss gjennom dagen i dag, det er jo Anders Bjartnes, som da er redaktør i Energi og Klima og redaktør for våre utgivelser. Temaet i dag, det kan du introdusere, Anders. Vær så god. Ja, takk. Det er altså USA under Trump. Hva skjer? Det er tema. Og det skal vi belyse fra litt ulike kanter og ståsteder. Vi skal begynne med olje- og gassperspektivet fra Torbjørn Kjus i DNB. Vi skal gå videre og se på det fra andre kanter. Så jeg tror vi bare sier kort og godt, vær så god til Torbjørn og gå i gang. Tusen takk. Takk, takk. Nå blir det bare en ganske kort start her, kanskje 12-13 minutter. Bare på det brede, hva skal jeg si, det totalbildet da, for USA. Jeg må starte litt med elbilhistorier her, siden det er Klimastiftelsen, og siden det er USA er jo verdens nest største land for elbiler. Og siden vi er i Norge, som er verdens største land for elbiler. Bare sånn litt raskt her, hvordan ser markedet ut for olje globalt? For det er jo nemlig sånn at olje brukes praktisk talt ikke lenger til kraftgenerering. Mange tror at hvis kostnaden for sol faller tilstrekkelig, så kan det konkurrere med olje. Olje har tapt det markedet allerede. Altså på 80-tallet ble stort sett det markedet tapt. Så det dere ser her er jo at vi skal prøve å peke, så er altså 6% av oljemarkedet er til kraftgenerering, så det markedet ble praktisk talt tapt på 80-tallet. Så man kan ikke tape det man ikke har. Så det er egentlig det er kull og det er gass som er under konkurranse fra sol og vind og kjernekraft og så videre. Fornybar energi da. Oljemarkedet preges av den største biten, er altså persontransport, 26%. Og det er det som er under attack av elbilhistorien. Og så igjen over på, hva er det verdens 1 milliard biler da går på per i dag? Det er nesten bare bensin, det blå her. Det er litt rann diesel som er det grønne. Det er litt rann LPG, altså type mest propan. Litt rann naturgass. Og så er faktisk elektrisitet en del av det bildet. Men det er for lite til at du kan se det. Så elektrisitet har foreløpig ikke påvirket oljemarkedet. Elbiler altså. Og på USA så er det sånn at halvparten nesten av det blå her, det hører hjemme i USA. Nesten halvparten av verdens bensinetterspørsel skjer i USA. I Norge så er vi veldig spesielle. Vi har 1/3 av bilsalget nå på elbiler og plug-in hybrider. Ingen andre land er i nærheten av det. Det som er uheldig, eller det vi kan konstatere er at Norge er jo da ikke mer enn litt over, litt under 2 promille av verdens bilsalg da. Litt under 2 promille, og vi er ca. 1 promille av verdens bensinetterspørsel. Så det som skjer i Norge betyr jo altså alene ingenting for verden, men det gjør jo det som skjer i USA. For USA, som sagt, i USA er altså nesten halvparten av verdens bensinforbruk. Hva skjer i USA? Etterspørselsmessig så er det sånn at salget nå av light trucks, altså de store bilene, stort sett pickup trucks. Jeg var i Texas i forrige uke, og der ser vi jo dette utspille seg på sitt klareste. Det er veldig mye pickup trucks på veien. De bilene er nå 63% av salget i USA. Det er opp 10% siden oljeprisen kollapsa. Pris betyr noe. Når pumpeprisene halverer seg, så endrer oppførselen seg fra amerikanerne. De er de mest priselastiske. Elbilsalget i USA, det ligger her nede. Det er ingen revolusjon å se så langt. Det har gått opp fra 0,7% til 0,9% av andelen solgte biler. Det er det nest største elbilmarkedet i verden da. Kina er jo størst. Norge er nummer 3. Også i absolutte tall. Så det er liksom ikke, det er et stykke igjen her i forhold til at elbiler skal påvirke verdensmarkedet da. Og USA som sagt, fra 07 til 09,
Det ikke noen revolusjon, sånn som det faktisk I Norge, det jo en revolusjon. Vi oppe fra 2,5% til 30, over 30% på bare få år. Stikkord, subsidier. Ingen andre har tatt seg råd til å subsidiere så mye som vi har. I USA derimot, som det vi skal snakke mest opp her, kjørelengden stikker av med en gang, oljeprisen kollapser. Her sånn kollapser oljeprisen. Da kommer kjørelengden tilbake. Da kjører amerikanerne mer bil igjen. Og det var ikke noe selvsagt. Vi hadde jo hatt 5-6 år med en utflating av kjørelengde, som dere ser på den laveste, underste grafen. Så oljeprisen halverer seg på pumpa, går fra 4 til 2 dollar per gallon. Amerikanerne kjører mer bil. Besøkstallene går opp I alle parkene, så nasjonalparker og så videre. Så, og trafikkmålingene, det jo det dette viser. De måler trafikken I alle de store byene. Nybilsalget, miles per gallon, hadde forbedret seg nesten som en rett linje da, fra 2007. Altså stadig mer effektive biler I USA. Men plutselig så kollapser oljeprisen. Oljeprisen kollapser her. Hva skjer etterpå? Jo, de selger da mindre effektive biler. Og det på grunn av at amerikanerne da går tilbake til å kjøpe mest mulig store biler igjen. Altså pick-up trucks. Så I USA har det vært et anti-grønt skift etter at oljeprisen kollapsa. På etterspørselssiden. Vi ser også at det har vært et skudd for baugen at Trump har blitt president. Han innsetter nå en oljemann som sjef for EPA. Og hvis vi ser på kjørestandardene som skulle stramme seg kraftig til her, altså Corporate Average Fuel Efficiency-standardene som skal gjøre at bilprodusentene må produsere mer effektive biler, det ser ut til å nå bli skrappet etter 2022. Med Trump som president og med Pruitt som den nye lederen av EPA. Bilprodusentene har jo lobbet for dette. De ønsker å selge SUV-er, pickup trucks, det der de har marginene sine. Og når du da ikke strammer til kjørestandardene, så kan de tillate seg å selge mer av den typen biler, og mindre elbiler og mindre småbiler. Det jo det de ønsker, for det der de har marginene sine. Så det har vært et skudd for baugen I forhold til demand sin, som med Trump som president, så blir det høyere etterspørsel etter olje I USA. Alt annet like. Når det gjelder tilbudssiden, så det jo skiferindustrien som har fått seg en kjempesmell. Vi har jo hatt, og Trump har jo sagt at han skal gjøre det lettere å produsere olje. Han skal ta ned reguleringene. Han skal åpne federal lands for oljeutvinning. Han skal også antagelig åpne mer offshore områder for oljeutvinning. Så det vil gjøre det lettere å produsere olje. Reguleringene har jo vært strammet til under Obama. Dette vil nå Trump snu rundt på. Det vil hjelpe skiferoljeprodusentene. Dette de 16 største skiferoljeselskapene. Produksjonen falt etter at oljeprisen kollapset her. Vi år over år ned nå I produksjon fra disse skiferoljeprodusentene. Det snakkes om å innføre border adjustment tax, muligens, fra Trump. Det vil være proteksjonisme. Det vil da gjøre at oljeprisen I USA går opp. Altså innlandsprisen, det vil lønne seg å kjøpe olje fra en innlandsprodusert olje I stedet for å importere olje. Da går amerikansk oljepris I så fall opp, får du enda mer produksjon I USA, men det vil kunne ramme verdens oljeprisen, og det vil gi mer oljeproduksjon og lavere demand, alt annet like, fordi pumpeprisene vil da komme opp I USA med proteksjonisme. Så alt annet like blir det da lavere demand og høyere supply med en sånn type Border Adjustment Tax. Det en av de faktorene Trump enda ikke har bestemt seg for, men som står på lista da. Skiferindustrien har hatt mer fallende kostnader enn alle andre. Det har vært en trussel for norsk oljeindustri. Vi tror ikke nok at skiferindustrien nå mest eksponert for en oppgang I prisen igjen. Vi ser på serviceindustrien her, det Halliburtons toppsjef, som sier at nå kommer prisene som vi krever til å gå opp allerede I år, og det blir vanskelig for produsenten og operatørene holde prisene nede. Det vi har sett da under oljeprisfallet at produktivitetsforbedringen har vært store. Det har dratt ned break-even-priser. Vi har hatt en high-grading-effekt, det vil si du går bare for de beste prospektene dine, det beste acreageet. Da går break-even ned av seg selv. Servicekostnadene har falt så kraftig at mange av serviceleverandørene har gått med underskudd. Altså de har tatt jobber bare for å beholde jobb. Og det ikke bærekraftig I lengden, men det har også vært et veldig stort press på servicekost. Environmental cost har hele tiden gått opp under Obama. Det har vært en tilstramming av reguleringer.
den biten der har jo da gitt et oppadgående press på break-even. Den lå an til å fortsette, men den kan jo nå faktisk snu litt rundt med Trump da. Så totalt oppsummeringsmessig for USA så har vi altså sett skiferrevolusjonen har gitt nesten en dobling I råoljeproduksjon fra 5 til nesten 10 millioner fat. Så kom prismelden på olje, vi falt 1,1 million fat om dagen I produksjon fra april 2015 til september 2016. Nå har prisene doblet seg nesten globalt på et år, og amerikansk oljeproduksjon på vei opp igjen. Så vidt, etterspørselssiden, veldig sterkt stimulert av fallende oljepris. Det at pumpeprisene, særlig på bensin, har halvert seg nesten, har gjort at bensinetterspørselen, som dere ser her, har performet veldig sterkt. Price matters. Så totalt sett for USA, forventer vi altså fortsatt priselastisitet, og at Trumps nye politikk vil være negativt for miljøreguleringer. Det vil føre til høyere etterspørsel, men det vil også føre til, høyere supply. Så med det så vet ikke om vi rekker noen spørsmål. Jeg har et par oppføringsspørsmål til deg. For at, jeg vil bare først si det at vi nå sender vi, ja, klimafrokosten sender vi på energi og klima, og den overføres opp på Sysla og hos Kavli-fondet. Så det en del som følger oss på avstand. Bare, det en del snakk om altså peak demand for olje. Det har vært så mye snakk om I vinter, ikke sant? Både Statoil og Shell og folk som fra den kanten har begynt å snakke om at kanskje kommer vi I nærheten av et tidspunkt der det vil være peak demand. Det du sier nå, det tyder jo ikke på det. Jo, det, jeg føler at jeg sier det, men jeg sier at det skjer ikke så fort som 2020. Jeg tror at mellom 2030 og 2040 så kan vi ha peak demand for olje. Det mitt syn da. Hvis du ser på Exxon og BP så, og IA, så, tror jeg, så har jo de voksende demand hele veien ut til 2040. Jeg tror kanskje at det bikker litt før det. Og det kommer jo av elbilhistorien, men det kommer også av teknologiforbedringer, og det kommer av substitusjon, særlig fra gass til olje, egentlig. At du kan bruke mer og mer gass I petrokjemi, så du får mindre etterspørselsvekst etter olje og mer etter gass. Hvis gassprisen billigere enn olje, da vil du få den effekten. Men bensinforbruk I USA? Det veldig prisavhengig. Ja. Får vi $100 pluss oljepris, så kommer etterspørselen til å falle igjen I USA, min take. Så alle som ønsker seg, alle miljøaktivister burde ønske seg en veldig høy oljepris. Ja, men vi vil jo snarere si da at vi vil ønske oss en skikkelig ordentlig skatt på olje. Ja. Og det klart, med Trump så kan du bare drømme om det. Altså, det blir hele stimulans av etterspørsel etter olje med Trump da. Med Obama så kunne man tenke seg noe annet, men det klart det å skattlegge petroleumforbruk I USA, det egentlig litt selvmord da, politisk selvmord. Et kjapt spørsmål fra Svein Harald, før vi stikker. Ja, det jo, det en proteksjonisme. Ja, det et godt poeng, og det derfor vi tror det ikke skjer egentlig, fordi at det vil øke pumpeprisene med 20% dagen etter det innføres, nærmest. Og det derfor sjansen for at det blir innført veldig liten for olje, fordi det å eie din egen pistol og gevær, og det å ha billig fuel, det liksom de to menneskerettighetene I USA. Og dermed så, det har alltid vært veldig vanskelig også, og rent politisk å gjøre noe med bensinprisene. En eller annen avgjørelse som gjør at de går opp, det kommer til å slå, men nå jo akkurat valget verdt da, og Trump en løs kanon, så vi vet jo ikke. Men sjansen liten, tror vi da, for at dette treffer alle da. Det var en annen trend som ble påpekt for et par år tilbake, var det at det var færre amerikanske ungdommer som tok førekort, de ventet lenger, det ble mer urbanisert og så videre. Ser du noen tegn I den retningen? Eller at det har noen betydning? Det var jo nettopp det som ble diskutert underveis her, ikke sant? For her hadde vi hatt flere tiår med populasjonsvekst som fulgte kjørelengde, og så plutselig så knakk det omtrent når iPhone kom, og man snakket om endret oppførsel blant unge, mindre populært å eie bil, alle disse megatrendene her da. Men så plutselig så kollapset oljeprisen, og så vi at så kom kjørelengden opp likevel da. Da vil alle ha Ford 150 igjen, ja, med V80. Og så skal de kjøre til amusement parks igjen da.
så kjørelengden kommer opp igjen. Kjetil, bare det siste kjapt fort. De siste årene har jo utslippene fra USA falt i veldig stor grad av fuel-switch fra kul til gass. Men med de lave gassprisene som nå, om du hadde tanke om, det mye mer potensial for den type fuel-switch rent markedsbrevet, eller det omtrent realistisk sett? Ja, det, jeg ikke noen ekspert på den relasjonen olje og gass. Jeg bruker 95% av tiden min på oljemarkedet, men jeg vil vel si at vi ser ikke noe særlig lavere prispotensial for US Natgas enn det er i dag. Så akkurat det som driver av det, det tror vi nok det er et bra spørsmål, og jeg tror ikke det så mye mer nedside der for gass da. Ja. Tusen takk skal du ha for at du tok deg tid på morgenkvisten, så skal du videre og presentere internt i DNB, forstår jeg. Neste som skal innlede her Guri Bang, som statsviter og forskningsleder ved Cicero, og jobber mye med amerikansk klimapolitikk, og både på det internasjonale nivået og hva som skjer internt i USA. Så nå skal vi få et bilde av hva som har skjedd de siste månedene her, og hvordan Guri oppfatter ståa. Vær så god. Takk for det. Hyggelig å komme hit i dag og snakke med dere. Jeg skal snakke om klima- og energipolitikk under Donald Trump, som titelen sier. Og her ligger det an til at det skal skje veldig mye og store endringer i forhold til den situasjonen vi har hatt med Barack Obama som president. Man kan rett og slett se for seg at det blir en radikal omlegging av klimapolitikken under Donald Trump. Han har gått hardt ut både i valgkampen og etter at han ble innsatt som president. Hele administrasjonen som innsatt nå preges jo av at det liten aksept for klimavitenskap i Det Hvite Hus og i administrasjonen fremover. Man ser også at det tegner seg et bilde av at det skal bli stor nedprioritering av klimaproblemet som helhet, og også store kutt i klimapolitikken på føderalt nivå. Alle de reguleringene som Barack Obama har innført, både hva gjelder det som ble snakket om her tidligere, om utslippsstandarder for biler, men også reguleringer i forhold til utslipp fra kullkraftverk og metanutslipp i forbindelse med olje- og gassvirksomhet. Alle de reguleringene ligger an til å bli fjernet. Jeg leste i New York Times på vei hit i dag at man kan forvente seg en sånn executive order fra Trump denne uka, som liksom går rett på å skal fjerne Clean Power Plan, som den store planen til Obama for å få ned utslippene i kraftsektoren med 32% innen 2030, som egentlig iverksatt, men som nå da vil bli forsøkt fjernet. Det kan gå mange år for å få fjernet de reguleringene, for at ettersom de iverksatt, de er finalized, som det heter, fra Environmental Protection Agency's side, og da må man gjennom en lang prosess for å få de fjernet, men det er ingen tvil om at det er ønsket til Trump-administrasjonen å få bort de her reguleringene som har vært ganske upopulære blant republikanerne. Videre mer satsing på fossil energi, det hørte vi jo nettopp nå i forrige innlegg. Det ligger an til at det skal bli større adgang til å drive olje- og gassvirksomhet på føderalt land. Og også har jo Donald Trump lovt at han skal gjeninstallere kull som den store energikilden for strømproduksjon i USA. Om det lar seg gjøre er en helt annen sak. Jeg skal komme litt tilbake til det senere. Og så er det at man ønsker å overføre mer politikkansvar i klimapolitikken til delstatsnivå. Bort fra det føderale nivået, ned på delstatsnivå, sånn at det blir opp til hver enkelt delstat å gjennomføre klimapolitikk. Og det her er jo et program, kan man si, som har stor støtte i det republikanske partiet, sånn at det ikke er sånn at Donald Trump er en
en kandidat eller en representant som går sin egne veier i de her spørsmålene. Her det det republikanske partiet og partiplattformen deres som egentlig har de her prioriteringene høyt på agendaen. Det var noe som ble vedtatt på landsmøtet som var i juli i fjor. Og det egentlig stor sannsynlighet for at mye av det her vil bli gjennomført og fulgt opp i kongressen også. Så kan man spørre seg, hvorfor det så forskjellig politikk mellom Obama og Trump? Ikke sant? Republikaner og demokrater. Her ser man en tendens, en langvarig polariseringstrend mellom de to partiene, nettopp på miljø- og klimaspørsmål. Og for så vidt også energi til en viss grad. Jeg har tatt med meg denne grafen her, som viser et bilde av utviklingen siden 1970 når det gjelder stemmegivning i kongressen i begge kamrene, både House of Representatives og Senatet, i miljøspørsmål. Så her ser man i rødt republikanerne sin trend for hvordan de stemmer mot, mer og mer mot miljø- og klimareguleringer og klimalover. Mens i blått så ser man utviklingen for demokraterne, som i større og større grad blir positiv. Så sånn dette bildet viser jo at det blir et stadig større gap mellom de to partiene i måten de ønsker å håndtere miljøspørsmål og miljøsaker. Så det er på en måte det som ligger under, og som kan være med å forklare mye av at man får en sånn radikal omlegging når man får inn en ny administrasjon. Så for å gjennomføre denne politikken så har Trump nå innsatt en ny regjering, nye ledere i departement og i direktorat. Jeg tenkte jeg skulle si litt om hvem de er for noen, og hva man kan forvente av de. For det første det jo han Scott Pruitt, som ny EPA Administrator, leder av Miljødirektoratet i USA. Han, her fra bildet fra den confirmation hearing som var i Senatet for ikke så lenge siden. Og han kommer fra en stilling som statsadvokat i Oklahoma. Og i den jobben så har han egentlig ført en ganske sterk linje mot EPA. Han har jo gått ut og sagt at han egentlig ønsker å kvitte seg med hele departementet eller direktoratet. Men også har han vært den som har ført over 10 rettssaker mot EPA for å få fjernet miljøreguleringer og klimareguleringer. Han har gått hardt ut mot Clean Power Plan, som jeg nevnte i stad, den som regulerer CO2-utslipp fra kullkraftverk. Han har også gått hardt ut mot reguleringer både på vann og på luft. Så det er ikke bare CO2-utslipp, men det er også utslipp til vann og utslipp til luft, altså forurensning, luftforurensning. Så han kan vi forvente er egentlig en ganske sterk motstander av denne Clean Power Plan, og vil nok gå i bresjen og ha ganske mye erfaring med hvordan man skal i en lov eller en rettsprosess angripe og få bort sånne type reguleringer. Så han er en mann som kan gjennomføre det som Donald Trump ønsker seg med å få fjernet Clean Power Plan. Så har vi Rick Perry, som er den nye lederen av Energidepartementet. Han kommer fra en stilling som gjennom mange år som guvernør i Texas, der han har både vært en sterk støttespiller for oljeindustrien i Texas, men også vært en del av det man skal si, politiske styret som har innført en ganske sånn fleksibel energisituasjon i Texas, som er jo den delstaten som har mest vindenergi i hele USA. Han har vært en han har også egentlig for så vidt gått inn for at energidepartementet skulle fjernes i sin helhet. Det har han jo gått bort fra nå når han har blitt leder i departementet. Men han har hatt en veldig sånn negativ holdning da, til klimaproblemet i sin helhet. Så har vi Rex Tillerson, som er den nye utenriksministeren, som skal være den som leder
USA I de internasjonale klimaforhandlingene, og som ja, da har ansvar for det diplomatiske samarbeidet med andre land. Han kommer fra en stilling som direktør I Exxon, som verdens største oljeselskap, og har med seg den historien fra Exxon, kan du si, men har også som leder I Exxon anerkjent at Parisavtalen var en viktig avtale, og har ja, så han har med seg det I bagasjen sin når han kommer inn I den stillingen som skal lede, der han skal lede klimaforhandlingene. Ja, så det de tre viktigste nye lederne av departement og direktorat som skal gjennomføre mye av den politikken til Donald Trump. Så tenkte jeg skulle se litt om hvor mye kan egentlig Donald Trump få gjennomført av det han ønsker seg. Det politiske programmet hans, hvor mye kan han få gjennomført. Han har nettopp annonsert et budsjettforslag som gir sterke signaler på hvilken retning han ønsker og at USA skal gå I. Det var jo lagt an til enorme kutt I blant annet Environmental Protection Agency. Der skal det kuttes 31% av budsjettet. Det rekordmye faktisk. Det har aldri sett noe lignende. Og det vil jo selvfølgelig da føre til at EPA blir ikke I stand til å gjennomføre de oppgavene de satt til å gjøre på en ordentlig måte. Det snakk om å kutte 3200 arbeidsplasser I EPA hvis man skal gjennomføre det budsjettet. Det også lagt an til store kutt I utenriksdepartementet. 29% av budsjettet skal bort. Det også lagt an til at man skal kutte I forskning på ren energi. Man skal kutte I forskning på klimaproblemet, sånn at blant annet en sånn spydspiss innen ren teknologiforskning som har vært drevet av energidepartementet, ARPA-E, den planlagt kuttet bort I sin helhet. Ja. Men så det også sånn at kongressen egentlig de som da bestemmer til slutt, sånn at dette budsjettforslaget skal jo debatteres I kongressen til høsten. Og reaksjonene der har jo vært egentlig mange som har sagt at de overrasket over de store kuttene som det lagt an til I EPA og I State Department. Sånn at det ikke sikkert at Donald Trump klarer å få gjennom alle de kuttene som han har foreslått. Det jo en stor debatt som man kan følge med på utover året, hvis dere har lyst til det. Det kommer nok helt sikkert til å bli en kamp I kongressen om å få gjennom de her tingene. Men så skal man også huske da at det et republikansk flertall både I House of Representatives og I senatet. Så, og som dere så I den grafen min tidligere der med tendensen om å stemme mot miljøreguleringer blant republikanere, så kan man se for seg at Donald Trump får gjennom ganske mye av de tingene han ønsker seg. Antageligvis ikke så store kutt, eller det vet jeg jo ikke, men jeg vil bli overrasket hvis det så store kutt som det han har foreslått. Men uansett så det kongressen da som til slutt bestemmer hvor mye som skal kuttes. Så det mange som sier at markedet uansett går I retning av et grønt skifte, og at det som skjer I politikken ikke så veldig viktig, for at uansett så det grønne skiftet på gang. Jeg tenker også at det mye som har skjedd I USA. Fornybar energi har blitt mer tilgjengelig, det har blitt mye billigere, det en reell konkurrent til kull og gass på mange områder. Men fortsatt det sånn at hvis man fjerner store forskningsprogrammer, sånn som det ARPA-E som jeg snakket om I energidepartementet, og hvis man fjerner klimaforskning, hvis man fjerner ja, ting som driver fram endring, og ikke minst teknologiendring, så vil det bli vanskeligere på sikt at markedet klarer å opprettholde den driven som har vært, mye av den driven som har vært I markedet nå, skilles jo forskning og politikk som har lagt til rette for at man skal gå I den retningen. Ja. Så det også sånn at delstaterne har stor bestemmelsesrett over energipolitikk, og mange ser nå til for eksempel California, andre delstater som har et grønt skifte på gang, og som har en veldig sterk delstatspolitikk.
Og det er nok helt sikkert mange av delstatene som kommer til å få en mye viktigere rolle nå i å være med og drive fram den markedsendringen og føre liksom det grønne skiftet videre. Da. For delstatene har stor bestemmelsesrett over energipolitikken sin. Og det er mye som kommer til å skje der. Men samtidig skal man huske, hvis man ser på kartet, valgkartet fra i høst, så ser man at de røde statene er jo styrt av republikanere stort sett, og de blå statene er delvis styrt av demokrater. Men, ja, sånn at hvis man da tenker seg at delstatene har jo stor bestemmelsesrett over energipolitikken, og hvis man tenker seg at den polariseringstrenden også gjelder på delstatsnivå, så kan man se for seg at det, selv om California og andre delstater går foran, så er det veldig mange som ikke kommer til å gjøre det, og som kommer til å stoppe opp, og som får en slags pause i utviklingen sin, mens vi da venter på at denne Trump-administrasjonen skal gå over, for å si det sånn. Og så, ja. Og dette vil også da ha virkninger på internasjonal klimapolitikk, det som skjer i USA nå. USA er jo en veldig viktig aktør i de internasjonale klimaforhandlingene. Det er den nest største utslipperen av CO2 i verden etter Kina. Og det var ingen tvil om at USA spilte en viktig rolle i Paris da vi fikk Parisavtalen, og at den bilaterale dynamikken som var mellom Kina og USA la et grunnlag for at man kunne få til Parisavtalen i 2015. Man ser feiringen her, jubel over Parisavtalen, men Parisavtalen står egentlig nå litt i en vanskelig situasjon hvis vi får, altså som det ligger an til nå, at USA da ikke skal gjøre noen av de tingene som skal til for å oppfylle klimaløftene sine som ble gitt i Paris. Hva skjer da? Selvfølgelig kommer andre land til å gå videre, for eksempel Kina. Jeg tror ikke Kina kommer til å kaste inn kortene på grunn av at USA ikke oppfyller klimaløftene sine. Kina har lagt sin egen politikk og kommer nok til å følge opp gjennom de her femårsplanene som de har, den politikken som de har planlagt. Men uansett kommer det til å få en påvirkning på dynamikken i forhandlingene at USA ikke oppfyller løftene sine. Hele Parisavtalen hviler på en slags sånn ratcheting up-mekanisme, kaller man det. Det er en sånn spiral, oppadgående spiral, eller en slags snøballeffekt, der noen land skal gå foran, og så skal flere land komme med, og så skal man liksom få en sånn snøballeffekt som ruller videre, og så skal man stadig få nye og sterkere forpliktelser hvert femte år. Det blir spennende å se hvordan det skal gå hvis USA da ikke oppfyller sin del av løftene. Så ligger det også an til gjennom de budsjettforslagene som Donald Trump har gitt nå med kutt i State Department. Der er det blant annet foreslått at de her bilaterale avtalene som var en del av pakka som førte fram til Parisavtalen, de skal bli fjernet. Man ønsker ikke lenger å fortsette bilaterale avtaler på energi- og klimapolitikk med de store aktørene, Kina og India. Vi så i forrige uke. Det får effekt på G20-samarbeidet. G20 i sin slutterklæring, de fjerner alt snakk om klima fra denne erklæringen etter påtrykk fra Trump-administrasjonen. G20 har jo i mange, mange år hatt som en del av sitt samarbeid at de skal ha et påtrykk om å drive et samarbeid på klimaområdet. Finansieringen av IPCC, FNs klimapanel, sitt arbeid, er foreslått fjernet i sin helhet fra budsjettet som Donald Trump har lagt fram. Det samme gjelder alle bidrag til det grønne klimafondet under Parisavtalen. Sånn at USA som bidragsyter til at utviklingsland skal få igangsatt tiltak mot, eller for å håndtere klimaendringer, det vil da bli fjernet. Det gjenstår å se hvor mye av det her som skjer i budsjettforhandlingene, som jeg sa. Men uansett så ligger det an til store endringer i amerikansk klimapolitikk. Takk for det. Et spørsmål. Hva er Trump, og hva ville vi ha sett om det var en vanlig republikaner?
Ja, godt spørsmål. Jeg tror at man ville ha sett noen av de samme forslagene fra noen av de andre presidentkandidatene som på en måte var i det feltet. Det var jo 17 stykker som stod på valg der. Men som jeg sa, så jo den republikanske partiplattformen ganske tydelig i den samme retningen som Donald Trump. Men antageligvis ikke så ekstrem når det gjelder sånn, de budsjettkuttene han har foreslått, jo faktisk ekstrem på miljø- og klimaområdet. Hva vil skje hvis vi får et annet flertall når det kommer til mellomvalg? Ja, det jo i 2018. Det jo nesten i over i morgen. Ja, ikke sant? Det snart ny valgkamp igjen. Mm. Men jo, det som skjer da, det jo at hele House of Representatives skal velges på nytt. De har jo en situasjon i USA der de har noe som de kaller for gerrymandering, altså at de lager kongressdistriktene som blir på en måte skreddersydd til å passe partiene veldig godt, sånn at nesten alle som er valgt inn i House of Representatives står i en veldig trygg posisjon til å bli valgt på nytt igjen. Og mange av de republikanerne som nå har flertall, sett i en ganske trygg posisjon på å bli gjenvalgt. Så valgdistriktene er på en måte skreddersydd for partiet, kan du si. Og det gjelder veldig mange av de valgdistriktene i USA. Så du må ha et flertall som... Du må ha et veldig stort flertall som går imot det. Altså, da må plutselig velgersammensetningen innenfor de her valgdistriktene endre seg. Veldig, før du får en endring i sammensetningen. Og da må man få en slags sånn bølgevalg der måtte folk blir... hva skal man si, frastøtt, eller at de plutselig skifter mening i forhold til Trump-administrasjonen og det republikanske partiet, og ønsker å ha en sterk politisk endring. Ja. Tusen takk skal du ha. Petter, neste mann ut er Peter Haugan. Peter er professor i fysikk, geofysikk, ved Universitetet i Bergen. Og en av hovedpersonene bak Universitetet i Bergen sin satsing på energiomstilling. Og du er også leder av UNESCOs havkommisjon. Ja, ja. Og skal til Amerika. Ja da. I senere dag, ja. Du skal nå zoome litt inn og se hva det er som skjer da, på bakken i den amerikanske, eller har skjedd og skjer på bakken i den amerikanske energiomstillingen. Vær så god. Takk skal du ha. Tusen takk for å være her. Sitter altså på et bygg som heter Geofysisk institutt, et av Bergens vakreste bygg, og har involvering i noe vi kaller Bergen Energy Lab, hvor vi laver litt for akademia og andre litt med oss inn i forskjellige spørsmål omkring dette her. Men på bakken altså, oppgaven er fornybar energi. Jeg har ett punkt om kjernekraft og ett om biler jeg også, men hovedsakelig fornybar energi. Så dette er inngangen litt som følger fra det som er sagt tidligere. Hva skjer direkte i Department of Energy og utvalgte punkter fra EPA? Jeg tar ikke med meg hele det. Første punktet her er at han faktisk øker budsjettet til kjernekraft. Spesielt er det lagringssikkerhet. De som har hørt om Yucca Mountain i Nevada-ørken vil vite at det har vært et område hvor man har jobbet i over 30 år med å finne skikkelig lager for kjernekraft eller brennavfall. Og det skal man nå jobbe videre med. Så det kan jo være et hint her om at faktisk han tenker på en lavutslippsenergiform som vi ikke snakker så mye om i Norge. Så var det dette ARPA-E som var nevnt. Blant annet går jo det da mye til langsiktig forskning, lavkarbon energiprosjekter, men det er også sånne ting som både Tesla og Ford har fått penger fra det programmet til kjøretøy. Da. Når jeg snakker med folk som jobber i forskningsverden i USA, i NREL, National Renewable Energy Lab og NCAR og så videre, sånn, og sier hva er konsekvensen for dere og for den virksomheten som dere driver med hvis dette går igjennom, så sier de vel i første rekke det at det rammer ikke så mye den daglige virksomheten som foregår tett i integrasjon med industrien. De som for eksempel jobber med Excel, store energiselskaper og vindenergi midt i USA, mesteparten av det går sin gang, det er uavhengig av dette her. Men det som man kan tenke på er jo, hva er det USA har gjort av langsiktig satsing på teknologi over mange tiår? Hvorfor har vi i dag fracking og vind og sol? Jo, fordi man begynte på 70- og 80-tallet og tenkte på å være energiuavhengig. Så den type prosjekter, de som skal bli fracking og vind og sol om 30 år, den type prosjekter blir det stopp hvis dette gjennomføres da. Og så en annen ting, Energy Star, dette her energieffektiviseringsprogrammet, mange kjenner sikkert den der symbolet borte til høyre her,
de påstår da at i løpet av de siste 25 år så har de ført til så og så mye besparelse, mange milliarder dollar og 2,5 milliard tonn CO2 da, på grunn av energieffektivisering. Så det er også på vei ut. Så får vi se om det fortsetter likevel aktivitet. Hva skjer på bakken? Det første jeg vil ta frem, som i og for seg er drevet faktisk av problemet i fossil i gass, det er rask vekst i batterilagring. Altså i Kalifornien så hadde man en stor gasslekkasje i slutten av 2015. Det rammet flere gasskraftverk, stor oppstandelse om det. Kalifornien har en plan om å lage 1,3 gigawatt med batterilagring innen 2020. Det som skjedde da i 2016 var at dette fikk man fart på. I løpet av noen måneder i mai i fjor så bestemte man at man ville ha 100 megawatt lagringskapasitet tilgjengelig, og i løpet av 6 måneder så kom det opp å stå. Tesla, Greensmith, AES har levert sånne anlegg. De opererer nå. Sammen litt over 100 megawatt er bygd opp og er tilgjengelig. Og det enkeltanleggene 20-30 megawatt. Du ser et av de her, altså 80 megawatt-timer lagringskapasitet, så de er designet for å vare i 10 år, og kan altså i løpet av 4 timer levere 20 megawatt til forbrukerne og sette dette inn. Så dette er relevant for fornybar energi, for vind og sol i Kalifornien. Det har jo gjerne vært sagt, tidligere vært sagt at solutbyggingen i Kalifornien faktisk matcher vind ganske godt. Når solen går ned om ettermiddagen og forbruket øker, så er faktisk vindene sterkere på Kalifornien-kysten, slik at offshore vind i Kalifornien ser mange muligheter til å bygges ut sammen med dette. Men også i sånn sammenheng trenger man jo lagring for at dette skal gå ihop da. Så der, og dette er altså da, finnes det penger til, det snakker om et milliardmarked, milliarder dollar de neste 3-4 årene for å levere det som Kalifornien ønsker. Så dette har ført til at det er en figur fra 2013 og ut siste kvartal 2016 da. Lyseblå er da lagring i, altså utility scale, energiselskaper, og det mørkeblå er privat. Så vi ser at det er en dramatisk endring som har skjedd siste kvartal, og det er ingen grunn til å tro at ikke dette vil fortsette. Så har jeg et lite poeng om fossilbiler er også, det var nevnt, dette her er standarden. Altså, Kalifornien fikk faktisk på 70-tallet en såkalt waiver, et unntak fra den Clean Air Act, fordi de klarte ikke å følge de standardene som da ble satt. Nå er det en mulighet for Kalifornien til å holde strengere krav enn de nasjonale kravene. Slik at hvis de gjør det, og bilselskapene skal da levere til Kalifornien, som er et stort marked, og kanskje andre stater følger på, så er det mulig at man faktisk, i hvert fall i deler av det amerikanske bilmarkedet, vil ha etterspørsel etter lavutslippsbiler der også. Men igjen, hva det blir til i fremtiden, det skal ikke jeg si noe om. Det er jo så klart det er noen som har regnet på, hvis forbruksmønsteret blir omtrent det samme, hvor mye penger koster det da å kjøre en bil til på 39 miles per gallon i forhold til 1 til 54, ikke sant? Og det snakker om milliardbeløp i kostnader for bedrifter, for enkeltmennesker, for å kjøre disse bilene som bruker mer drivstoff. Det er også en påvirkning i økonomien. Skal vi se. Nå så det ut som den stoppet litt her. Ja, akkurat. Hva skjer i delstatene? Stigende ambisjoner for vind, vann og sol har jeg sagt her. Altså, vi har jo allerede hatt at Hawaii har sagt at de vil ha 100% fornybar i 2045. Hawaii er jo den staten med høyest energipriser, så det er ikke så rart at de går foran. Kalifornien har tidligere sagt 50%. Nå vurderer de 50% i 2025 og 100% i 2045. Så tok jeg med Nord-Carolina. De har nettopp også fått et forslag om 100% i 2050, da, som ikke er vedtatt, men som man ser på. Interessant for Norge at der er, hvis du ser på planene som Jacobsen og disse på Stanford har laget på de enkelte planene, så er North Carolina faktisk ligger an til kanskje at det blir 50% av dette fra havvind. Det er jo den staten som ligger gunstigst an for det, så det kan være av interesse for Norge. Så der er jo slike planer som har eksistert en stund, og nå ser vi at i de lovforslagene som legges inn her, så refererer man faktisk til de planene som han, Mark Jacobsen på Stanford og andre har laget for hver enkelt plan. Så det er jo et spørsmål hvordan de gjennomfører det da. Så ser jeg litt på
ikke på omsetningen, men ser på ansatte i kraftproduktion. Så fra 2015 til 2016 i løpet av et år, så ser vi at på sol helt borte til venstre der, så har det økt ganske betydelig. Vind er jo en like stor leverandør av kraft, men en mindre antall ansatte. Olje, gass og kull kommer lavt ut her nede, men NB, ikke sant, det er 500 000 i oljeutvinning, 300 000 i gassutvinning og 75 000 i kullutvinning. Det siste tallet er ikke så veldig imponerende når vi ser fokuset på kull egentlig. Hvor mange arbeidsplasser har vi i kull, som Trump har lagt veldig vekt på. Vi ser det er innenfor fluktuasjonene fra år til år i for eksempel sånn som sol. Så det er jo litt underlig, kanskje, og vekten på akkurat de arbeidsplassene i det politiske. Det har en symboleffekt, men det har ikke så veldig stor effekt i forhold til de andre variasjonene. Og igjen, det varierer fra år til år her i transmisjon. Vi ser lagring har steget voldsomt fra 27 000 til 90 000 i løpet av et år, ikke sant? Så der er den største trenden. Eller så er det også betydelig økning og betydelig antall arbeidsplasser. Effektivisering, der går det ned i det som heter tradisjonell high voltage alternating current, men det stiger lenger borti her på mer avansert sånn high voltage alternating current. Og der ser vi også at Energy Star nevnes her borte. Så hva blir effekten av et endret slikt program når det gjelder arbeidsplasser og tilslutning til politikk her borte? Det kan man jo spørre om. Så tok jeg også med en ting her, bildelproduksjonen. Selskapene som er i dette området, hva oppgir de at de tjener penger på? Og her er det altså 17% av de produsentene som sier at hele deres fortjeneste knyttes til produkter som øker drivstoffeffektiviteten. Altså det er mye av USAs bilproduksjon som er knyttet til dette. Og nesten halvparten av de ansatte jobber med slik som har med, altså nesten 500 000 jobber med slik som har med redusert forbruk. Og så ser vi da det hvordan det fordeler seg. Så det ble jo sagt her at fremtidig transport i USA, det er ikke snakk om elbiler, det er snakk om fuelstandard for fossilbiler. Da. Så hva skjer? Prøv å oppsummere. Stopp i energieffektivitet og langsiktig teknologiutvikling. Det som altså har gitt oss fracking og sol og vind på konkurransediktig nivå i industrien i dag, etter langsiktig systematisk Department of Energy-program i mange ti år. Den type ting vil stoppe hvis denne politikken gjennomføres. Delstater setter stadig høyere standarder og mål, for vi ser hvor mange som følger, men det er i hvert fall en klar trend. Det private offentlige utviklingsarbeid som har mer å si for næringsutviklingen og for virksomheten på en sånn kort horisont, 3-5 år kanskje, det fortsetter tilsynelatende uforandret, tror de som jeg snakker med innenfor dette området. Sol og vind fortsetter å vokse, nå har jeg ikke sagt så mye om det, men det gjør det jo, det er jo fremdeles en liten del, men det fortsetter å vokse. Jeg kunne også hatt lyst til å snakke om Texas, som er en stat, men jeg har valgt California i dag. En interessant stat i Texas, hvor som er oljestaten fremfor noen, og hvor vind er ganske kraftig, økende betydning. Og så er det viktigste kanskje at lagring er i ferd med å ta av, og det blir, selvfølgelig koster det penger fortsatt, men prisen går ned, ytelsen går opp, og det betyr at vi har en ny teknologisk forutsetning for fornybarsamfunnet som faktisk vil hjelpe voldsomt for sol, vind og vann fremtiden i både i USA og i verden for øvrig. Takk. Kan du forklare oss litt hvorfor disse batteriene er så viktige? Altså det er mye snakk om det. Hvorfor er det så, hvorfor har det så stor betydning og så stor betydelig endringskraft sånn fysisk? Jo, altså det er jo andre ting man kan gjøre også enn å lagre i et litium-ionebatteri. Man kan jo ha kraftvarmeverk som skrus av og på, man kan ha varmelagring i de områdene hvor vi har bruk for det. For eksempel i Norge vil jo det være mer aktuelt. Men i et system hvor, igjen det spørsmålet, hvordan de amerikanske forbrukerne liker smarte strømmålere, vil de bli overvåket av det? Det er sånne forbruksmønster som gjør at kanskje muligheten for det er mindre i USA enn enkelt andre steder. Og da må på en måte systemet klare å håndtere svingningen i sol og vind. De må også i dette tilfellet håndtere når det bryter sammen i gassforsyningen. Men sol og vind håndterer. Og da har du altså svære batteriparker som sørger for at det leverer strøm. Dette er konteinere, det er sånne Tesla-vegger lignende ting de har satt sammen her. Og leverer i konteinere, setter sammen, har kontrollere. Helt som et vanlig sånt batteri. Og så kan det altså bygges ut i løpet av noen uker i realiteten, altså mens du ser da
et vannkraftverk eller et gasskraftverk tar jo årevis. Dette ordner du på 14 dager. Det er skalerbart akkurat som solanlegg det. Du har jo sett mange sånne eksempler på flere hundre megawatt anlegg for sol som bygget ut I løpet av mindre enn et år. Ja. Så, og I, dette ligger jo da at du har en endringskraft I denne teknologien som vi må være oppmerksomme på. Ja, det er veldig spennende det med batterier, det også kommer opp nå I tillegg til sol og vind. I disse statene her så ser vi at det er mye som skjer i mange stater, andre skjer det ikke noe. Og det virker som det mye sånn halvmonopol, så som følger med sånn delvis, mye halvmonopoler, mye rar regulering, mye sånne ting som kan gjøre at det noen steder tar av, andre steder stopper opp. Det jo veldig mye mer statlig regulering I USA enn man kanskje skulle tro hvis man ser for seg USA som liksom the private enterprise. Men grunnen til at det tatt så lang tid å nå komme I gang med havvind jo mye slike ting. Altså, du må ha masse forskjellige departments inn I bildet for å gi tillatelse til det ene og det andre. Og reguleringen av kraft en lang historie I Kalifornien, hvordan det gjøres og hva slags commissions de har for det og så videre. Har du noe tro på at havvind virkelig kommer I USA, sånn som vi har sett I Nordsjøen? Ja, I en skala som relevant for Norge definitivt, altså hvor mange prosent av USA, som jeg sa, våre kollegaer på Stanford sier at hvis Carolina skal gjennomføre dette her, så vil det være 50% havvind der. Men det jo det ekstreme tilfellet. Der jo ikke alle som har det potensialet. Tusen takk skal du ha, Petter. Neste mann ut Svein Harald Øygard. Han nå between jobs. Ja, fra McKinsey til Sparebank 1. I gamle dager statssekretær og gruppesekretær vel også for Arbeiderpartiet I Stortinget I sin tid, og statssekretær for Sigbjørn Johnsen back in the good old days. Good old days. Ja. Du skal si litt om nå, hvordan USA nå ser ut fra et investorståsted. Du har også vært I Brasil noen år nå. Tre år, ja. Så, hopper litt rundt. Det første punktet jeg tenkte å gjøre jo Når man tenker klima, så tror jeg veldig mange vant til å tenke klima lik politikk. Altså, klima to tredjedel politikk, en tredjedel teknologi og null marked. Det feil. Fremover så det en tredjedel. Altså, det en tredjedel politikk, en tredjedel teknologi og en tredjedel marked. Og trolig mer marked. Og gudskjelov for det, holdt jeg på å si, når du ser hvordan det går med politikken. Både I USA og internasjonalt. Så realiteten nå at teknologiutviklingen og markedet, selvfølgelig inspirert og støttet av politikken I en del land, har på en måte løper foran politikken. Så da, Tyskland og Japan ga verden sol. De investerte politisk gjennom reguleringer, slik at sol fikk skala, kostnaden gikk ned, og sol nå like, mer effektivt å bygge fra et kostnadspåståsted enn kull. Så det var Tyskland, og Japans gave til verden. Danmark gav verden vind. De utviklet vind onshore, offshore, og gjennom skala teknologi så bygde de et system som gjør at vind nå like billig å bygge ut som for eksempel kull, og som jeg kommer til. Og dette viktig for at det har skapt en drivkraft som ingen kan stoppe, og selv ikke Trump. Jeg tror du varslet at jeg skulle bli optimisten I dag, og det får jeg leve opp til den rollen, basert på det jeg nå sa. Når du ser på CO2-utslippene I USA, så en tredjedel fra kraft. Og det det mest påvirkbare. Det skyldes at en tredjedel av kraftforsyningen I USA fra kull. Så USA bruker mer kull enn hele Europa, og de bruker det primært I kraft. Så det viktigste å gjøre å få slutt på kraftig kull I USA, Hvis man oppnår det, så det et gigantisk bidrag. Den nest største utslippskilden I USA transportsektoren. Den har vi lært ikke påvirkbar, men selvfølgelig nå med ny teknologi, energiteknologier, elektriske kjøretøy og lignende, så transportsektoren også påvirkbar I forhold til å få ned utslippene. Så det noe av startstedet. Så det spørsmålet jeg fikk var på en Ja, hvordan ser investorsiden nå på energi og energiinvesteringer under Trump? Hvis vi nå først ser på investeringene, så det klart at fortsatt så jo investeringene, den svarte streken nederst der,
investeringen i fornybar i kraftsektoren, da, som den viktigste utslippssektoren, fortsatt knøttlite da, i forhold til liksom, basisinvesteringen innenfor utilities, altså innenfor kraftproduksjonsselskapene og innenfor olje- og gasselskapene. Og den største og mest dramatiske endringen som har skjedd i USA jo den enorme veksten på energisiden i det såkalt ukonvensjonelle olje og gass. Det høres jo ikke bra ut fra et klimaståsett, men faktisk det jo en fantastisk nyhet. For det var det som gjorde at gass ble så ekstremt billig, at produksjonen av kraft basert på kull i USA har gått ned med en tredjedel. Så mens de har hatt en politikk som egentlig ikke har støttet klima, så har likevel markedet, på grunn av den nye teknologien, drevet fram en reduksjon i gasskostnaden som har skviset ut kullkraftverkene. Hvis vi nå ser på, dette er litt vanskelig å se kanskje for alle, men hva har måtte skjedd i markedet og markedets måtte prising av ulike selskaper før og etter Trump? Så fram til Trump, så er det øverst er den generelle markedsutviklingen, så det var mer og mindre flatt fram til Trump. Og så har du fått, siden november, har du fått den kallet Trump-boomen da. Så prisingen på selskapene, på de 500 største selskapene i USA, opp med 16%. Så markedet tror at man vil tjene mer penger under Trump enn det man gjorde før Trump. Hvis vi nå ser på energiselskapene, dette bare en indeks av energiselskaper som jobber med fornybar, så gikk de faktisk ned 15%. Under Obamas siste periode. Mens etter Trump så har de gått opp 12%. Så markedet har sagt at det blir bedre å drive business i USA. Altså, jeg mener ikke det selv, bare så det sagt. Altså, men jeg bare refererer hva markedet sier. De sier at det blir bedre å drive business i USA under Trump. Og så mye bedre at vi priser opp selskapene nesten 20%. Og det blir også alt tatt i betraktning, bedre å drive miljøselskaper under Trump. Ikke like mye som alt annet, men faktisk så mye at de priser opp disse selskapene. Så litt annet bilde, altså det i hvert fall ikke en depresjon i sektoren. Det ikke slik at nei, nå skal vi i hvert fall ikke investere mer i miljøteknologi. Og jeg kommer til hvorfor det skjer. Og dette bare en annen, så hvis du ser på indeks på amerikanske fond og versus måtte miljøfond. Så er det akkurat det samme bildet, altså det er en generell superboom i den bredere måtte investortenkningen og også på miljøsiden. Ja, dette er litt sånn business-teori da, men hvordan tenker et selskap rundt prising av et selskap? Jo, verdien er lik salgsverdi ganger pris minus kost. Korrigert for skatt og investeringskost over renten og risikofaktoren. Veldig enkelt. Så hvorfor er det nå, man trenger ikke å skjønne formelen for å få poenget kommer etter nå. Så hvorfor er disse andre selskapene blitt så mye høyere verdt, og hvorfor kan Trump sende ut en melding om at liksom, realiteten er at stockmarket, altså aksjemarkedet, har gått mer opp enn noen gang før? I 10 år, og faktisk dette er ikke fake news da, og det er på en måte en positiv stimulans. En er jo selvfølgelig at man tror at man skal selge mer, altså det skal komme stimulanser ut gjennom infrastrukturinvesteringer og så videre, mindre reguleringer, mindre skatter på bedriftene, og også mindre regulering på det som styrer investeringssiden. Og så er det to ting som drar negativt. Altså man tror jo at renten kommer til å gå opp, for at det blir større, mer aktiv støtte gjennom budsjettet, og da må man sette renten opp for å unngå inflasjon. Og så tror man vel egentlig at risikofaktorene går opp. Altså man er gått inn på et løp hvor måtte, opplevelsen av politisk risiko har økt, og ikke minst de siste par dagene. Hvorfor det? Jo, en er selvfølgelig gjennom de økte offentlige utgiftene, og skattelettelsen, så får man en større underskudd i USAs statsfinanser, som gjør at det er mindre bærekraftig over tid. Og så er det selvfølgelig, det er reguleringsmessig usikkerhet. Altså, hvem kan bygge en bilfabrikk i USA, basert på en tro at reguleringen vil være bærekraftig? Og også den endring som har vært gjennomført rundt energireguleringer. Kan du bygge et kullkraftverk for du tror på det? Nei, du kan ikke. Ingen kommer til å bygge et kullkraftverk under Trump. Hvis noen bygger et fullskala kullkraftverk under Trump, så skal jeg spandere frokost på hele gjengen her.
Hvorfor det? Jo, for det koster 3 milliarder dollar å bygge et fullskala kullkraftverk. Og du må ha 30 års måte, drift for å tjene igjen det på en ogenskapelig måte. Vil du da bygge et kullkraftverk når du kan bygge et solkraftverk som har en lavere kost, som du kan skalere basert på når du faktisk trenger det, som nå også kan støttes opp med batteriteknologi, og hvor kostnaden går ned til 20% i året. Altså, du vil selvfølgelig bygge sol, og ikke fordi at det liksom Trump sier at du skal bygge sol. Nei, Trump sier at du skal bygge kullkraft, men markedet driver deg i retning av dette valget. Så for å komplisere enda mer, da, så sa jeg jo ikke at dette er det først. Det som er nærmest er det som gjelder de generelle selskapene. Det som er over er det som gjelder miljøselskapene. Altså. De er ikke like sikre på at de vil få bedre salg. Om reguleringene, mens det er bra for andre, så er det kanskje litt mer usikkert for miljøselskapene. Skattene, altså de vil også få mindre skatt hvis andre får det, men de nyter nå godt av skattekrediter. Et hovedpoeng da, i forhold til kraft, det er at fornybar er alt det du kaller, økonomer kaller in the money. Altså, det er billigere å bygge solkraftverk. Du kan bygge solkraftverk nå, på kosten er i hvert fall en tredjedel under, der det er sol selvfølgelig, enn det det er å bygge et særlig kullkraftverk. Da. Og det er mer skalerbart, så det er in the money. Altså, det er, Trump er for sent ute på å si, til å stoppe dette, og på å si, gudskelov fra det, fra et klimaperspektiv. De som vil gi effekt nå over neste år, da, er jo de tiltakene som ble satt i verk for noen år siden. Altså både på energi og på bilreguleringer, for eksempel på kaffestandard. Og så er det selvfølgelig at statene langt på vei er de som bestemmer. Bildet av risiko har endret. Så ja, kanskje noen sier, ja, ok, Trump, vi kan stole på det, da går i gang. Men realiteten er, det kan du ikke. Altså, du kan ikke bygge 3 milliarder dollar kullkraftverk i tro på at den politikken kommer til å vare ved. Det som er kanskje problemet er jo selvfølgelig at det var et enormt momentum i USA for å investere i ny teknologi. Disse investeringsselskapene fokuserte på energiteknologi. Den kan nå bli i en måte demobilisert og fokusere på andre ting, og det er et reelt problem. Men det største problemet faktisk, eller det største problemet vil noen si, men det er jo at når alt dette skjer, så kommer det masse ny energiproduksjon inn i markedet. Altså, Hughes nevnte det, det er mer oljeproduksjon, det er mer gassproduksjon, det blir mer kraft. Så realiteten er at når alt dette spiller seg ut, så kommer det til å bli så mye energi, og energi kommer til å bli så billig, at det kommer til å faktisk bli et av hovedproblemene. For det gjør at mange av disse nye energiteknologiene som egentlig ønsket å få plass, de blir faktisk ikke. Man klarer ikke å investere i det, man kan ikke få bygget ut, fordi at energien i mellomtiden er blitt alt for billig. Da må vi ha skatt, da. Ja, skatt og skatt. Tusen takk skal du ha, Svein Harald. Neste er Samantha Smith, som har jobbet i WWF i mange år, WWF International, som nå jobber for Just Transition Center, som er en slags NGO, ja, som jobber for å sikre at overgangen til lavutslippssamfunnet skal foregå på en måte som arbeidstakere som står i dette er tjent med. Yes. Det du skal snakke om her er hvorfor det er så mye climate denial på den amerikanske høyresiden. Yes, vil du gjøre det på norsk eller engelsk? I think I'm going to do it in English, okay. And I'm going to apologize for that, but I don't want to torture you with my accents. So I'll give a little background on why we have so much climate denialism in the US, in fact, the most amongst all developed countries, and then a bit of good news at the end. The one force that drives climate denial in the US is actually the Cold War, what's left of the Cold War, and anti-communism. So you still, especially amongst people my age and older, you still have a view that everything that's connected to socialism is very bad, and everything that is connected to free markets is very good. And big government is connected to socialism, so you want government to be as small as possible. Everything that regulates markets or regulates companies is bad and connected to socialism. And environmentalists
because, in fact, to have effective action on climate change, you have to have government action and you have to have regulation. Environmentalists are also very bad and connected to socialism. That's a very simplified way of talking about it, but this is actually an important strain in American political thought on the right and to some extent also amongst libertarians. There's a researcher at Harvard, Naomi Oreskes, who's written quite a good book about this, about the connections between the Cold War and anti-communism and then anti-environmentalism. The book is called Merchants of Doubt. So if you're interested in this, I would recommend that. And a second important influence on climate denialism is actually religion. So again, you'll remember that in the 80s and 90s, Christian fundamentalists became very important. They organized themselves often through mega churches. They consistently voted Republican, particularly on lifestyle, gender, reproductive rights issues. And they have also been a big force in promoting climate denial, unfortunately. And there are a few reasons why that is. I mean, the first is that for many fundamentalist Christians, evolution is the wrong theory of how human beings got to where they are today. Instead, they are promoting a doctrine called creationism. And so they've had a concerted effort to drive the teaching of creationism as opposed to evolution theory in public schools and in general in the mainstream of American thought. And that in turn is related to a kind of distrust of science. So where science is in conflict with fundamentalist Christian teaching, then science is wrong, right? And that's contributed for a lot of people to a view that where science conflicts with what I think about climate change and the human role in climate change, then the science is going to be wrong. Then there are two more theological aspects to fundamentalism and climate change. And the first is the idea that human beings can't influence the climate because that's up to God. The other, which kind of contradicts this, is that God gave human beings the power to rule over nature and the planet, and therefore anything that we do with the planet has got to be fine. That's just the way things work. Again, that's sort of a simple version of it, but you'll hear those two messages coming from fundamentalist Christian politicians. The third, which Goody went into a bit, is political polarization. So just to dive into the numbers a little bit, 85% of people who are registered as Democrats think that climate change is caused by human activity. 38% of Republicans think the same. And that's just a trend that has accelerated along with polarization between voters of the two parties over the years on almost every issue. Another reason is money. So you have well-organized groups and foundations in the U.S. that also now are trying to be active in other countries, such as the Koch brothers, who are two fantastically wealthy billionaires who own Koch Industries, which is an oil corporation. It's the second largest privately held company in the United States. And in the period between 1997 and 2015, they put over $100 million into climate denial groups, often anonymously. And these are groups that are working institutes, scientists, journalists, people employed even in public institutions, researchers. These are groups that have been working to influence American opinion on climate change. Just to give some perspective, this, you know, 100 million US, which is what, almost a billion Norwegian kroner, that's just an example. So there are many other foundations and groups in the United States that are funding climate denial, sometimes for commercial reasons and sometimes ideological ones, as I mentioned earlier. Then we have the role of the oil sector, which would be nothing new to anyone living in Norway, but of course in the US, we have ExxonMobil, which is the largest oil company in the US, and I think at times has been the largest company in the world by market capitalization. And Exxon has also systematically, both through its own activities and through the American Petroleum Institute, funded scientists and others who are climate deniers. They're not alone in this, but they're certainly the oil company in the U.S. has put the most money into it.
Now, Exxon, it's interesting, before the US election, Exxon was sued by the Attorney General of the state of New York, precisely because evidence came out that Exxon has known, it has very good researchers, so they've known about the connection between burning of fossil fuels and climate change for decades, and yet they have sort of systematically supported activities that would, on climate denial. And just to say that as a former litigation attorney and someone who's worked on climate change, climate litigation, the ability to sue for the damages caused by climate change is like the, you know, it's like the great prize. The sums at issue could be really, really large. And it's then also interesting that the former CEO of Exxon is now the Secretary of State in the United States. The last influence, and I feel I should say this since I'm working for unions, is about jobs. So it's a little hard living in Norway to understand this, but in the US, if you don't have a job, you really have nothing. Like, you don't have healthcare, you don't necessarily have a pension, you don't have the sort of support system and social welfare system that we have here. And so even though workers in, for example, coal, in the utilities sector, in the oil sector, in the auto sector, I mean, people aren't dumb, right? They know, Americans are not dumb either. And they do understand which way things are going in terms of climate change and fossil fuels. But they want to hang on to the jobs that they have because that is what they have. And until other jobs exist that allow them to move from one to the other, then it's going to be pretty hard to convince people that they should give up the job that's connected to all of their social welfare to move to something else. I think I'll end with some good news. So Gallup, which is a big polling institution in the US, just did a poll now this month of Americans on the issue of climate change. And 68% of Americans now would say that climate change is man-made. So that's pretty much all the Democrats, but maybe also some Republicans and some independents, some non-voters in there too. 62% say climate change is happening right now. 45% say that they worry a great deal about climate change. However, a majority of Americans would still say that they don't think that climate change is going to have a big effect on them personally. Now, if they live anywhere on the coast, for example, in Miami, they're wrong about that, right? Miami routinely now has what are called sunny day floods, which flood the streets of downtown Miami. And that's not something that's going to reverse in our lifetimes and certainly beyond. But at any rate, we are seeing a historic high number of Americans who now think that climate change is something that they should worry about. So I think I'll stop there and see if you have any questions you want to ask, Anders. Thanks, Samantha. One question. Do you see any way out of this? Anything that could, I mean, change the general attitude? Just an answer in 30 seconds, please. that's a hard one. So look, I think the U.S. is it's really at a turning point on a range of issues, also politically. So you have a historically unpopular president. You have a Republican Congress that's now having to deliver on things that turns out people don't like very much, like eliminating healthcare support and making 24 million Americans uninsured overnight. And that seems to be having some effect on public opinion and public support for the range of anti-government policies. But I do, just to go back to a previous speaker, I do think that the most hopeful parts that we're seeing are in two places. One is in the states, like California. I mean, California is the seventh largest economy in the world. Right? So it's not just any other state, it's actually right up there with the country. And they're very progressive on climate change. And the second is that as a reaction to the election, you're seeing a kind of grassroots mobilization and organization on politics
on the left that we haven't seen in a very long time in the U.S. And as a person who believes in the power of citizens, I think this is very positive. Okay. Thank you. Thank you so much. Neste er Bård Vegard Solhjell, tidligere statsråd, og nå stortingsrepresentant for SV. Hvordan skal Norge og verden forholde seg til dette? Vi ser. Vær så god. Takk for det, Anders. Alltid en stor glede å være her hos dere og snakke. Og når jeg sitter her siden klokka 8 på morgenen og hørt på alle sammen, og da føler det veldig på sin plass nå at det kom en SV-er her med følgende budskap: ikke gi opp USA. For det med noen nyanseringer, så er det kanskje det viktigste jeg skal prøve å snakke om nå. Og altså det, jeg skal nok holde det liksom åpen. Det finnes ingen nå som vet hvordan verden bør forholde seg til USA. Kommer det noen å fortelle at det er oppskriften, så er det utrolig inkompetanse. Men det går an å si noe om retningen. Men da tror jeg det første man må gjøre, det er å begynne med å forstå litt hva det er som har skjedd. For det er jo ikke sånn at Donald Trump er USA. Donald Trump er en autoritær populist som klarte å vinne flertall i valgmannskollegiet og bli president i USA. Og han er en del av en bevegelse, så er han av et parti som er halve USA, men det er nettopp det, halve USA. Og det som har skjedd gradvis over 10 år, det er egentlig det som Guri Bang var inne på, som ikke bare er skjedd i klimapolitikken, det er en systematisk polarisering av det amerikanske samfunnet. Økonomisk, gjennom voldsomt økende forskjeller, sosialt og samfunnsmessig gjennom at samfunnsgrupper lever, og etniske og religiøse grupper lever veldig adskilt i forhold til det vi er vant til i europeiske samfunn. Men også i politikken, ved økende forskjell mellom partiene, gjennom at det er vanskeligere og vanskeligere å bli enige om kompromisser og dealer, det som på en måte var det som var ideen, det som var kraften i det amerikanske politiske systemet, gjennomføringsevnen, er jo plutselig blitt noen av de store problemene i det amerikanske politiske systemet. Så det vi først og fremst ser, det er jo at det er voldsomt polarisert. Og det har altså det, for verden så har det to problemer. Det ene er handlingslammelse i viktige spørsmål. Og husk, det er jo ikke helt nytt. Under Obama så var det jo også sånn at det var i realiteten umulig å få gjennom ny klimalovgivning i kongressen. Obamas strategi var jo så progressivt som mulig uten at du må gå til lovgivning. Alt prøvde han å gjøre, eller må gå til kongressen. Alt prøvde han å gjøre utenom. Men det andre problemet er jo at sett fra et sånn norsk mainstream synspunkt, så vil jo vi i de fleste spørsmålene, og ikke minst på klima, ligge på den siden som tapte nå. Og jeg tror det er riktig, i noen spørsmål så er Trump og republikanerne for to forskjellige ting, men her så tror jeg på klima, så er min analyse at det i grove trekk vil være det samme. Hvilket vil gjøre at jeg kan regne med at mye blir gjennomført. Derfor så er det jo sånn at vi vil se en utvikling i gal retning. Kan ikke regne med amerikansk ledelse i internasjonal klimapolitikk nå. Men det kommer til å skje viktige og positive ting i USA likevel. Delstater, som Samantha Smith var innom, og andre har vært innom før her, kommer til å fortsette å være viktige ledere globalt på klimapolitikk. Amerikansk kapital kommer trolig til å fortsette å investere i mange fornuftige og viktige ting som driver verden fremover. Organisasjoner, forskere, miljøer, altså det kommer til å være massevis av amerikanske ledende miljøer som fortsetter å jobbe for fremskritt på de områdene her. Men den amerikanske administrasjonen kan vi regne med ikke kommer til å lede. Og det kan jo vare i, opp til 8 år. Det er en reell mulighet. Hvordan skal vi og verden håndtere det? La meg bare ta 4 punkter som jeg tror er viktige for forståelsen. Og det første er, jeg er ganske overbevist om at i hvert fall et godt stykke på vei at Svein Harald Øygaard har rett i at det grunnleggende drivende kommer til å fortsette å jobbe. Det kommer ikke til å få noe hjelp av den amerikanske administrasjonen på samme måte som før, men de kommer til å ligge der og drive videre globalt. Og det er kolossalt viktig,
Fordi det betyr også at politikere, sant? Og da tenker ikke jeg på vi som er veldig engasjert i de spørsmålene her, men politikere som kanskje i utgangspunktet har andre prioriteringer som er viktigere og sånn. Vi må hjelpe til å, alle fornuftige mennesker må hjelpe til å forklare at det trenger, sant? Veien kommer til å gå videre den andre, eller ting kommer til å bevege seg den andre veien uansett. Det ikke sånn at det her nå snur. Så hvis man vil være på lag med, liksom, med utvikling og den veien det går, så ikke tro at det her betyr liksom en varig dreining. Husk det, for det mange steder i verden som hvis det politikere og investorer og miljø som vil se liksom hvilken vei går det. Nei, jeg ganske overbevist om at om president Trump ikke kan stoppe det grunnleggende utviklingen, drivende i at teknologien går videre, at prisen går ned og så videre. Det det første. Det andre som jeg dreier seg om politikken direkte, det at Når Donald Trump blir president i USA, og når man sitter rundt omkring i hovedsteder i verdens store land og ser på det, tenker på muligheten at det kanskje er 8 år, så vil veldig mange tenke på følgende måte. Er det her vår mulighet til å tre fram som en leder på linje med USA? Altså, ta en titt på Tyskland også, sant? De har valg om noen måneder, og litt uavhengig av hvem som vinner der, men det er klart, så tror jeg vi vil få en tysk kansler, som vil tenke, det her er min og mitt lands mulighet til i større grad å stå frem som lederen av den frie, liberale verden. Ikke på størrelse av viktighet med USA, men en verdimessig leder for alt det Europa og egentlig USA er også verdimessig. Hvis Angela Merkel vinner, vil hun selvsagt ha den aller største sjansen til det, for å bygge som en stor posisjon, men jeg tror det kommer til å skje uansett. Og et mulig scenario, som kan skje, altså Europa har enorme utfordringer, og kan gå annerledes, men det kan jo gå sånn at de valgene som nå skal være i Europa ikke går så galt, sånn som det skjedde med Nederland. Kanskje vinner Macron, en sentrumsorientert liberaler i Frankrike. Kanskje sannsynligvis blir det da Schulz eller Merkel i Tyskland. Da er det absolutt mulig at Tyskland sammen med Europa i større grad vil prøve å tre fram som ledere, for eksempel gjennom klimapolitikken. Et annet viktig land der jeg er ganske sikker på å tenke på en annen måte riktig nok, men i lignende baner, er jo Kina. Kina vil trolig møte det som har skjedd nå i USA med i litt større grad å være opptatt av å bygge gode relasjoner til andre land. Når Norge såkalt fiksa vårt forhold til Kina, ganske kort tid etter det amerikanske presidentvalget, så var det, altså ikke for å ta fra utenriksdepartementet æren, for jeg vet at jeg jobber seriøst og godt med det, men jeg tror en sentral og viktig utløsende faktor var at Kina hadde litt større ønske om å ha et avklart og bra forhold til ulike land i verden som ellers er nær USA. De har på samme måte gjort andre framstøt mot andre europeiske stater som de har hatt uproblematiske relasjoner til. Kina kommer ikke til å endre sine grunnleggende liksom, tenkning, som er veldig interessebasert og som er i sine nærområder. Men Kina har jo en stor mulighet til å tre fram som, som et land som, rett og slett, som flere ønsker å samarbeide med et mer ustabilt USA. Og det grunnleggende drivkreftene bak kinesisk klimapolitikk, som er sterkt interessebasert, de kommer til å fortsette. Jeg er ganske overbevist om at de kommer til å fortsette som før. Så det andre vil tre fram. Og det tredje punktet er, det som vil være den store diskusjonen, er den store diskusjonen i europeiske hovedstader nå, det er hvilken måte man skal forholde seg til USA. Og for litt unuansert så tror jeg det kan si at det er to hovedmåter å tenke på. Den ene er, vi må være en del av en forsiktig, men likevel klar annen stemme som står for andre ting enn amerikansk administrasjon. Den andre måten å tenke på er naturligvis at, ok, mange vil nå liksom være kritiske. Hvis vi kan komme ekstra nær USA, hvis vi tør det nå, så kan vi få spesielt stor amerikansk flyttelse i USA. Jeg vet ikke om dere fikk med dere WikiLeaks lekker det her dokumentet som var skrevet av den brittiske ambassadøren i Washington, som skrev til at de hadde særlig mange på sin ambassade som delte Trumps synspunkter, og derfor var godt posisjonert til å komme nær Trump, og de hadde møtt mange av folkene før, så nå var det bare liksom å kjøre på, nå må vi bli særlig nær USA. Sånn vil mange tenke, og det må vi forstå. Det kan ha mange grunner, og den viktigste grunnen til at de at mange vil tenke sånn er jo sikkerhetspolitisk. Men det som jeg tror er viktig er at på klimaområdet så kan jeg ikke se et eneste saklig argument for at den veien skal være ledende. Det kan være på andre områder at det finnes det forståelige argumentet for det, som jeg nok personlig ikke heller den veien, for å si det sånn. Men på klimafeltet
så er det ikke annet enn både i vår interesse og liksom vårt og verdimessig viktig for oss. Så det å være en del av allianser og krefter som styrker en annen vei til Trump, det kan være viktig, og jeg tror det kan være håp for det. Og da skal jeg bare slutte med det, Anders, at det kan bety, det er jo på ulike måter å delta i en dugnad for å styrke de delene av global klimapolitikk man kan få forsterket selv om den amerikanske administrasjonen er der. At man går videre med forsterking av Parisavtalen på frivillig basis, sånn som ligger inn, fullt mulig. At ulike internasjonale koalisjoner, være seg kortliv av klimadrivere, eller regnskog, eller grønne fondfinansiering og sånn, som nå kan bli rammet, at andre trer inn, fullt mulig. Så det er en rekke ting verden kan gjøre som bedriver klimapolitikken videre, selv om vi nå har valgt Donald Trump til president, ikke vi, de har valgt Donald Trump til president i USA. Takk for meg så langt. Takk på Vegard. Da skal vi få en liten samtale her med Bente Karlsnes og Kjetil Lund, som må komme opp her og oppsummere litt. Skal jeg hjelpe dere med den andre? Vi trenger kanskje ikke med et sånt bord. Så Bente er medieforsker og følger Amerika tett. Og har vel også utdanning fra USA, så jeg ikke husker feil. Kjetil er Statkraft-direktør, men her også frisynser og blant oss nerder, ja, på feltet. Jeg begynner med deg, Bente. Når du har hørt disse presentasjonene nå i morgentimene her, hva er noe du vil liksom, ta opp og kommentere? Det har vært veldig mange ting som har kommet opp her, og mange ting vi kan ta tak i, og det er en blanding av en djup mistro og skepsis, og egentlig liksom pessimisme som vi har hørt i dag, men også en tydelig optimisme. Her er muligheter. Og det som er veldig tydelig er at politikken nå ser ut til å ta noe voldsomme tilbakesteg i forhold til energi- og klimapolitikk. Og vi har fått ganske mange gode forklaringer på hvorfor det er sånn. Trump egentlig er egentlig et sånn siste skritt i en utvikling som har pågått veldig lenge. Den polariseringen som vi har sett, som har pågått siden 60- og 70-tallet, har på en måte kulminert med Trump. Og de forklaringene vi har fått på hvorfor denne voldsomme klimaskepsisen og denial, hvorfor den er så fremtredende i USA, og særlig blant republikanere, vi har fått mange gode forklaringer på det. Altså det med religion, polariseringen i det politiske miljøet, den kalde krigen, penger, oljeindustrien. Da ser vi samtidig at markedet kommer inn og kan være med på å bidra med mange av disse løsningene. Og markedet kan også være med på å rette opp en del av disse problemer som politikken kan medføre. Det som ingen har snakket om, som jeg er spesielt interessert i, det er mediene. Og hvordan de fungerer, og hvordan de er plassert i dette bildet. Fordi den polariseringen vi ser i det politiske miljøet, ser vi også veldig godt reflektert i mediene. Voldsom polarisering i hvordan mediene når ut til lesere, til lyttere og til seere. Og det kan være med på å forsterke dette her. Og det er også mange nå som lurer på om sosiale medier og disse her filterboblene og ekkokammeret er med på å føre til enda sterkere grad av polarisering. Så ingen felles offentlighet? Den felles, ja, altså USA har hatt veldig svake felles offentligheter, og det er nå enda mer svekket. Og nå ser vi også at Trump vil fjerne finansiering, blant annet til PBS, det som er en slags svak variant av NRK. Så det vi nå ser det er at mediene går på en måte lenger ut på ytterkantene, både på høyre og venstre siden har fått veldig sterke medier som er med på å påvirke opinion og hva språkbruken en bruker. Jeg stoler jo bare på det som står enten i Washington Post eller New York Times, og ikke noe annet. Men du fortalte meg her om dagen at folk gjør, sånn er ikke folk lenger. Ja, en ny studie som har kommet nå, som har sett på hva en har mest tiltro til.
det avsenderen den som har skrevet eller laget nye saken, altså for eksempel New York Times, eller er det den person som har delt den i sosiale nettverk? Og ny forskning viser nå at en har større tiltro til nettverket, den som deler nyhetssaken, enn den som faktisk har laget journalistikken. Det er interessante ting, altså, men det sklir litt, det en, vi skal inn i klima igjen, Kjetil. Det, hvor altså du følger jo dette her tett og sant, leser og følger med nøye, hva den dine viktigste betraktninger, sånn kort, først USA, og så liksom verden. Takk. Altså, av det som har blitt sagt her i dag, så tenker jeg at det ikke noen ting som jeg kan tenke på som jeg ikke uenig i. Det var en god innlegg, men jeg tenker det liksom mulig å gå i, det to krefter det mulig å gå i her. Den ene jeg tenker at nå vant Trump, og nå demonterer de klimapolitikken, så nå liksom, nå kan vi bare gi opp, nå alt fornyttes. Det feil, av grunner som har blitt godt påpekt av flere. Altså, USA ikke særlig sentralstyrt land, du har aktiv klimapolitikk i mange delstater. Først og fremst kanskje Kalifornien, som bare i seg selv er liksom verdens 10. eller 11. største økonomi. Ingen tegn til at de kommer til å demontere sin politikk. Markedet vil drive dette fram mye av seg selv, som Sven Harald har snakket om, og så videre og så videre. På den andre siden, så ikke tvil om det betyr noe, og effekten negativ. Altså, make no mistake om det. Hadde det ikke vært for at vi hadde et tidsbudget, så hadde det kanskje ikke vært så greit. Det at det går seg til i år 2200 og alt sol, greit nok. Men det at vi har et tidsbudget som vi må tre over dette, og det gjør at det langt mer urovekkende. Jeg tror at når man demonterer Clean Power Plan, som man sikkert gjør, så nei, det kommer ikke nye kullkraftverk. Sånn, da skal du ha godt mot og mye optimisme for å lage et flunket nytt kullkraftverk i dag. Men du kommer til å la det gamle reelle, alt det på å si, stå og kverne enda flere år, pumpe ut CO2. Biler i USA blir sikkert mer energieffektive de også over tid, men når man demonterer eller tar vekk de kravene til energieffektivitet, så vil pressindustrien til liksom stadig ligge frem på å utvikle mer energieffektive, mindre utslipps, biler som slipper ut mindre CO2. Når de tas vekk, så betyr det noe. Det betyr noe for presset, det betyr noe for mentet, det betyr noe for fremdriften. Og vi har altså dårlig tid. Tilsvarende internasjonal klimapolitikk. Kina kommer til å holde frem, India kommer til å holde frem, en eller annen etter det, og andre kommer til å holde frem, Tyskland, Europa, hva har du? Men ikke tvil om at det momentet som, som kom etter Paris, der du fikk en nasjonal klimadebatt i en hel rekke land der du før ikke hadde det, der folk hadde det samtalen om, hva kan vi gjøre? Vi også, vi må bidra. Den samtalen veldig skjør mange steder. Når da verdens rikeste land, største økonomi, sier at vi ikke kommer til å bidra lenger, så det er klart det betyr noe. Det kommer til å bli mindre fremdrift. Jeg tror i min bok, den viktigste med Parisavtalen, det er ikke de forpliktelsene som er der nå. For de er uansett på langt ned til strekkelig til å få oss mot noen som helst 2-gradersmål. Det viktigste i Parisavtalen er artikkel 4, som kort fortalt litt folkelig sier at vi avtaler nå at vi også skal møtes gjennom 5 år, og da skal vi samtidig ha gjort en lekse hjemme i mellomtiden, og så skal vi stramme til forpliktelsene. Og så er hele ideen en prosess fremover, som stadig skal strammes til mot en verden med praktisk alt ingen utslipp. Det at den prosessen får en god start, altså at den første 5-årssyklusen blir vellykket med reelle tilstramminger, tror jeg er sabla viktig for at dette rammeverket faktisk skal bli tas frem over de neste 10 årene. Jeg tror sannsynligheten for at det får den gode starten, er signifikant lavere hvis USA sier at vi bryr oss ikke lenger de neste årene. Er det liksom the end of the world? Skal vi gi opp? Nei. Men liksom, at dette er dårlige nyheter? Ja. En side ved dette som for så vidt også er interessant å reflektere over i en norsk kontekst, er jo utgangspunktet at klimapolitikk bygger på kunnskap og vitenskap, og så har vi noen samtaler om det. Og så ser vi her at i en amerikansk kontekst er det mange som ikke forholder seg til det kunnskapsmessige grunnlaget. Hvordan forholder vi oss til det på en måte som mediebrukere, som offentlighet, Bente? Ja, og det er noe ikke bare USA en ser det. Altså den her mistroen til ulike former for elite, og da blant annet akademi og akademiske resultat, det er sånn som vi ser i flere land, og det gjør nå også at folk
folk gjerne foretrekker å stole på sitt eget verdensbilde, og de nyhetskildene selv har valgt ut å følge. Og det gir det nye medielandskapet de også mange flere muligheter til. Det gjør det også lettere å unngå forskning og vitenskapen, fordi at den har mange flere valg. Så jeg tenker at det her er et reelt og veldig, veldig stort problem. Og det vi hørte om climate deniers, altså dette er sånn som er veldig velkjent. Og jeg tror også at vi må rett og slett begynne å kikke litt mer på politisk psykologi. Altså, for vi har masse forskning på dette her, hvordan folk forstår verden rundt seg, og hva det som gjør at de får ulike typer verdensbilde. Så en ting er at det, en kan dunke folk i hodet med alle disse faktene, men det kommer ikke til å hjelpe. Jeg må bruke andre måter for å kommunisere på. Men hva, ja, men hvis du da skal gi et råd til de som skal drive med kommunikasjon om dette her, både her i landet og i Amerika, hva vil du sagt da? Altså, hvordan skal man komme forbi dette her og over i et spor der vi liksom er mer rasjonelle? Ja, altså, nå har vi hørt om disse her kulljobbene, og senest i dag så har Trump gått ut og snakket om hvor viktig og hvor kommer sånn sette pris på kullarbeiderne og slike ting, men altså hvis den får en historie om at her er det mange flere jobbmuligheter innenfor sol og vind og altså ren energi, altså den positive historien rundt disse her andre type energivirksomhetene, da kan det kanskje appellere, for dette er nok noe som handler om følelser og muligheter. En kan ikke kun basere seg på rasjonelle kalde fakta. Har du noen refleksjoner, Kjetil, om hvordan man på en måte snakker om dette her, og hva slags story vi forteller? Ja, jeg har et par refleksjoner. Dette blir litt sånn frisynsing og litt fremme territorium. Men jeg tenker, for det første så tenker jeg at det vi i hvert fall må vokte oss for, sånne mennesker som er her nå, det er liksom å snakke om de andre og de som stemte på Trump også, som dumme, som uinformerte, som folk som lever i boble. Vi lever alle i våre bobler. Du er i din Washington Post og New York Times boble. Det er virkelig boble, som jeg også er en del av. Men jeg ser folk i tillegg, til motsetning deg. Ja, jeg ser på Russia Today da. Ja. Folk sønner vi det, altså. Det er veldig bra. Men nei, så punktet er, vi lever alle i den type boble. Og så mener jeg også at det at folk ikke forholder seg i sine valg, presidentvalg, og hva har du, til liksom rasjonelle argumenter, eller se klimaendringen og vitenskapen er tydelig og sånt. Hvor er man gjør det da? Ikke sant? Gjør man det i Norge i veldig stor grad? Ikke sant? Det at folk er interessedrevet, det at folk er bekymret for jobbene sine, det at folk har klump i magen, det at folk synes at dette landet ikke er det jeg vokste opp i. Det er veldig naturlig menneskelige reaksjonsmåter. Vi har den alle. Poenget er at vi må ikke snakke om de som stemte på Trump, og de som bor i sånne redneck states og sånn, så uinformerte. Det tror jeg føler ingenting godt med seg. Det er punkt 1. Punkt 2. Det ble vist et statistikk her over nye jobber, og du ser soljobber er mye større enn kulljobber. Og av det kan man slutte. Dette var jo pussig. Men jeg vet ikke hvor pussig det er. Jeg tror at mange av de soljobbene er typ i California, den type progressive stater, mens mange kulljobber er West Virginia eller den type stater. Så jeg har drevet mye med valgkamp for å forstå at for Hillary å vinne enda noen prosentpoeng i California betyr absolutt ingenting. Det som betyr noe er de grensestatene. Så med den logikken der, så er det ikke så pussig likevel. Bare Vegard og Guri, kan ikke dere også komme opp her noen siste sluttkommentarer her, og da går vi liksom over i det norske litt grann, eller hva, altså, hvordan vi skal forholde oss her. Guri, disse to karer her kan jo på en måte plutselig havne i regjeringsposisjon på en eller annen måte etter høsten. Hva ville du sagt som fra ditt sånn, så å si, forskerståsted at en norsk regjering burde grepet, en ny norsk regjering fra høsten av, burde grepet fatt i dette bildet vi nå ser? Hvor er rommene? For Norge sin del så er det jo sånn at Norge i mange år har først og fremst satset på å drive med kvotehandel og gjør utslippskuttene på internasjonalt, altså gjennom regnskogsfondet, gjennom gjennom å delta i EUs kvotehandelssystem.
Men det er også et sterkt behov for at Norge skal gjennomføre noen kutt på hjemmebane. Så at det vil jo være en veldig stor utfordring for den norske regjeringen som overtar fra høsten, og for så vidt også den regjeringen som er der i dag. Og det er jo noe som gjelder mange sektorer i Norge, ikke sant? Men ser du noe handlingsrom litt i det bildet som Bård Vegar trakk opp? Altså, er det noen politisk initiativ, noe rom der man kan utfordre mer på det internasjonale ja. Feltet? Altså, Norge har jo hatt en spesiell rolle i de internasjonale klimaforhandlingene, at Norge på mange måter har vært større enn seg selv. Norge er jo et veldig lite land, og vi står for få utslipp, hvis man ser globalt på det. Men Norge har deltatt veldig aktivt i de internasjonale klimaforhandlingene og vært en slags brobygger og fått mange gode initiativer inn i klimaforhandlingene. Så å fortsette i den rollen vil jo også være viktig fremover. Ja. Kjetil? Altså, jeg tenker at, ikke sant, altså, med all respekt for Norge, men dette er større ting enn Norge, så jeg tror ikke det er sånn, hvis bare vi nå kommer til initiativ, liksom sånn et eller annet ny satsing, så vil liksom dette store bildet som vi har snakket om i dette møtet her, liksom endre seg. Men jeg tror at vi skal liksom holde frem, jeg mener at når det gjelder internasjonal klimapolitikk, så har Norge spilt en konstruktiv rolle. Det betyr ikke all verden, men det betyr noe, og fortegnet er veldig tydelig positivt. På noen områder, regnskog, er det virkelig har utløst store ting, og det er gjort over flere regjeringer. Jeg synes at Bård Vegar Solhjell var en veldig god klimaminister. Jeg synes han er nå en veldig god, Vidar Helgesen er en veldig god klimaminister på det internasjonale. Og det tror jeg vi skal holde frem så vi stemmer, så jeg håper jeg at vi vil fortsette på tross av motvind nå, og prøve å spille en tenne et lys i mørket til på seg, spille en konstruktiv rolle i internasjonal klimapolitikk. Du er kurs, Bård Vegar. Ja. Ikke et overraskende budskap, men jeg tror, nei, jeg er jo enig i at det er bekymringsfullt og negativt og alt det, men jeg er nok veldig opptatt også av å peke på det mulighetsrommet likevel synes er der, altså, og helt på alvor. Og med all respekt for Norge, så er det sant at vi er små, altså, men det er også sant at vi kan være sammen med andre en veldig viktig bidragsyter, hvis vi klarer å liksom fokusere og målrette det vi driver med. Og da tror jeg er mer bekymret for hva Trump betyr for sånne ting som ytringsfrihet og pressefrihet og de grunnleggende menneskerettigheter. For det som er helt avhengig av politikk, og der en amerikansk president kan strupe mye, er mer bekymret enn der det er sterke underliggende krefter som drar i riktig retning. Og så bare kort hva til den som er litt som vi egentlig diskuterer her, hvordan kan stå på. Det er klart, det er sant, tror jeg, at framdriften, altså etter Paris, artikkel 4, står reelt i fare veldig bekymringsfullt. Den tradisjonelle måten å møte amerikansk liksom, ikke oppfyllelse på, fra Kina og India og Brasil og Sør-Afrika og sånn, sånn, det vil jo være sånn, USA gjør ingenting, da, hvorfor skal vi da? Men den alternativen, altså den måten vi må prøve å drive fram, det er jo, oi, nå kan vi bli ledende, nå kan vi bety mer i stedet for. Sånn, i Europa så tror jeg den tanken står sterkt nå i land som Tyskland og Frankrike. Men den kan også, sånn, det er mulig å tenke seg at en del av de andre store utslippene og store landene i verden mer tenker sånn. Og det kan være en norsk oppgave, det er sammen med andre, vi kan ikke bety en for, men å drive i den retning, bidra til det med nye, større internasjonale initiativer, bruke den kapitalen vi har, alt det der, det er den norske rollen, sånn jeg ser det nå. Sånn, vite at det er bekymringsfullt, men tenke sånn, det ruller videre, vi, kan være, sånn, vi må nå drive det enda tøffere. Tusen takk skal dere ha. Vi runder av der. Vi sier at vi skal fortsette å drive den offentlige samtalen etter beste evne. Vi har tro på den. Ok, Terje, du, ja. Bård Vegar må løpe, forstår jeg? Ja, 5 minutter. Ja. Jeg synes den debatten har et perspektiv som mangler, det at den kampen kommer til å stå ikke i USA og Europa, den kommer til å stå i Asia og Afrika. Mm-hmm. Og i alle disse landene som vi snakker om, som nå skal stå viktige valg i Afrika og Asia, så står man overfor problemstillingen kullkraft eller alternativ. Det som har vært drivkraften frem til nå for å redusere kullkraftambisjonen har vært at Verdensbanken har sagt nei til finansiering, den amerikanske Eximbanken har sagt nei til finansiering, og kineserne begynner mer og mer. Hvis vi nå får en situasjon
hvor amerikanerne kommer til å åpne opp gjennom det internasjonale finansieringssystemet for finansiering av kullkraft, så kan det få store konsekvenser. Hva betyr dette? Jo, det betyr at Norge og sammen med andre land må gjøre det ekstra viktig nå i diskusjonen om klimafinansiering og premiere de landene som på tross av den liberaliseringen satser på kullkraft. Jeg tror vi undervurderer de sterke kommersielle interessene som nå kommer til å jobbe for kullkraft i Asia og Afrika, og de har mange venner, og de håper nå på penger skal strømme deres prosjekter. Bra du åpnet for at han fikk si det, for det var veldig bra sagt og riktig sagt. Ok, ja. Da runder vi. Ja, vi har sagt at vi skal slutte kvart på, så vi gjør det. Bare to kunngjøringer som i kirka. Dette var den siste klimafrokosten på litt av stund. Vi skal i gang med fire arrangementer i Norsk Klimastiftelse som kalles Klima som finansiell risiko, som finansiert av Finansmarkedsfondet, med arrangementer i Stavanger og Bergen og Trondheim og Oslo. Og senere denne uka så kommer stiftelsen med den nye rapporten vår, Klima som finansiell risiko. Den kan dere enten få ved å sende en henvendelse til oss, eller helst laste den ned på nettsiden vår. Takk til Kavli-fondet, og takk alle sammen og vel hjem.